Ja, hvor skal vi sette Ambolten da, din gjøk? Skal vi utvide huset? Ja, vi må sette ut Ambolten. Ja, men utvide huset først. Vi må navne grisen. Kun. Er det grisen? Mistefoskegrisen, eller kun? Ja, det også. Vet ikke hva det er da, det ser ut som en gris også, kanskje, vet ikke. Lukas, du har tatt nevntegene. Jeg tenker har... ikke på oss. Det var jeg som fant det da. Ja, tenker ikke på oss andre. Bare deg selv. Altid det. Altid. Jeg finner ganske mye iron, men jeg finner ikke diamanter. Altid det. Skikkelig irriterende. Ja, alltid det. Det skjer alltid. Kanskje vi bør legge oss og sove liksom. Nei, da må jeg gå helt opp. Orker jeg ikke altså. På ekte. Jeg kødda. Morodo. Jeg er veldig morsom, ja. Dere liker mine vitser, ja. Nei. Nei, alltid ikke det. Åh, gravel, det er forferdelig irriterende. Sier ikke ass, meat. You are not my meat. Nei, alltid er jeg ikke der, alltid. Altid sier vi sånn, alltid. Altid? Når begynte dere med det egentlig? Aner ikke. Vi har alltid gjort det. Vi har alltid bare... Nei! A fatal error has occurred. Var det flere som fikk det, eller bare meg? Nei, bare deg. Okay, det var så bra da, da har vi fotet til deres. Altid deg. Altid meg. Jeg krasjer jo alltid, jeg. Altid. Må begynne å kjøre litt forsiktig. Ja. Ha. Det var moro. Skjønte ikke. Gjorde ikke? Nei, ikke. Ha. Oi, Lukas, der fikk Lukas. Hva? Dø. Ja, det kom en speeder. Speeder! Åh, oh, jeg slo den helt opp dit, jeg. Dime. En speeder, mann. Dime? Den sjokoladen er god. Da, jeg er uvant til å bruke den mus her, ass. Ja, Lukas, ikke sant sjokoladen er god? Dime. Ja, Dime, ja. Den er fantastisk, egentlig. Det var det Lukas fikk. Ingen sponsor. Ikke at vi har sponsorer noe. Ikke det at vi har blitt sponset. Vi har blitt sponset av bein. Alt mulig det går an å bli sponset av. Bein? Det var en trist sponsor. Altid skal det være så negativ i alt. Altid. Jeg tror mora... Jeg finner ikke diamanter da! Jeg tror mora vil rope på meg. Håper ikke det. Da får vi en tie stille. Ja. Shut your mouth. Hva er det du driver med, Lukas? Jeg liker ikke, jeg blir skvetten når de skyter på meg. Jeg kommer straks tilbake, bare snakk dere. Ok, ja. Hei Lukas. Hei, jeg driver og... Det er ikke akkurat spennende min vinkel nå, men... Nei, men det er ikke min heller, så da har vi... Da har vi like to... langt. Litt mindre spennende vinkler. Hva er som alltid siden det er spennende, og hva er i pause med din, sikkert? Ja, jeg står bare her og graver dørt. Jeg står og gravel. Gravel. Og stein. Men jeg, ikke noen diamanter nå. Diamanter. Ja. Åh, der var det lava. Det betyr bra, gjør det ikke? Ja. Hvis jeg vannbøtte, så betyr det bra. Ikke de, men dere hørte meg. Åh, nei, jeg dør. Sånn. Jeg fant lava, Martin. Jeg hørte det. Nei, jeg hørte ikke. Ja, vel. Men det jeg glemte da, jeg trodde når jeg tok lyden av på Skype... GOLI! Det jeg trodde da, når jeg tok lyden av på Skype, det var at alle kunne høre... Nei, at dere ikke kunne høre meg, men... Selvfølgelig tenker jeg ikke på at... Mikken er jo her, og ikke... Ja. Ikke på Skype, så de hørte jo hva jeg sa. Men ja. Da får vi bare ta det klippet med deres da. Ja. Ja. Ok, Tilbake! Det er sånn fossefall med lava, jeg er litt skummelt. Det er litt skummelt. Ja, ikke gjør det da. Ja, jeg fant gull da, det er jo bra da. Nei. Gull er ikke så bra egentlig. Men mindre man skal trade med villager og sånn. Stikkelkasse. Jeg fant mer jern. Tror vi hakker ned litt av den her, ja. Skal jeg ha sånn tønnevis med dørt på meg da? Sikkert litt inni her også. Nei. Ikke noe dirt. Dirt? Fant du ikke dirt? Jeg fant dirt. Du fant ikke dirt? Nei, jeg var... Det var jo dirt overalt, da. Ja, men jeg fant ikke inni inventaren. Åja, inni inventaren, ja. Der har jeg vært mange ganger. Jeg lurer på hvor mange ganger jeg egentlig har vært inni der. Jeg har bare tenkt det liksom, hvis du hadde sånn der, hvor mange ganger har du vært inne i inventuren?
Det er en del. Sånn er det en milliard ganger. Martin, hvor ble du av? Ikke hakk det der da! Jeg hakket alt sammen det. Er anvilen ferdig, eller? Eller anbolten på norsk? Ja. Martin, nå tror jeg ikke hjelper deg hardt. Og nå kan jeg faktisk gjøre det. Du er så sur da. Jeg tok på sånn 32 stykker, jeg. Åh, scheisse! Anbolten den er klar, jeg trenger bare nametaggen. Skal jeg skrive navnet? Jeg må komme meg rundt den lavadammen. Åh, nei! Ikke drep meg! Jeg vet bare at det er lava over her. Åh, nei! Nydelig, det er sånn liten hulegreie. Kanskje det er diamantisk der? Det lover bra da, det er en ganske stor hule. Lukas er så på jakten for meg. Jeg tror jeg løper, jeg hadde det da, boys. Jeg stikker på eventyr. Det er sånn tredje gang du har sagt det. Jeg gjør det også. Du gjør det. Du tuller ikke, liksom. Jeg tuller ikke med noen. Du tuller bare ikke, altså. Det er fint å gå ut uten mat. Skal bli en svær dritt. Jeg stikker fra dere uten mat. Det er sunt. Gjør det da, Martin. Du må ikke stikke fra oss. Det er Lukas som dreper meg. Jeg vil ikke være med Lukas alene, det er skummelt. Boy. Boy, faktisk. Det er masse dritt her da, men det er ikke noen diamanter. Det irriterer meg. How JJ get a Lambo? Ja da, nå roer vi ned. Forget that piece. Nå blir det bare copyright over... alt. Alt? Jeg syntes jeg så griser. Hvordan tar man bort... Du, vi kan ikke gjøre det med nametaggen enda, fordi... vi må vite hva den skal hete først. Ja, det er sant. Men... hvordan får jeg bort skyene, tåke, liksom? Det er fog. Er det ikke da? Fog? Eller... det er fog som er skyene. Ja, hvis du trykker fog, også fra fancy til off. Sånn er jeg trykk da. Ja. Kan jeg se mye lenger. Eyy. Noen cirka. Men jeg finner ikke noe diamant, ja. Det her skal være ordentlig svær farm. Herlig. Bare sånn sealer og sånn, da vi kan ha alle veten. Altid skal være svær farm. Altid. Åh, nei! Det er to zombier, en i truse og en som er vanlig. En i truse. Ja, vet du hva skummelt det er, eller når det kommer en truse-zombie bort her? Dere har dårlige PC-er, ass. Dere? Det er Emil som har... som host... Jeg kjører 10 GB RAM-en min, jeg kjører her på serveren. Åh, da må man bli bedre, da. Da må man begynne å bli bedre, da. Hvor er... alt? Ja, unnskyld meg, altså. Facebooken min plinger hele tiden. Jeg slår... Åh, scheisse! Ikke ban. Nei, jeg sier bare scheisse, det er sikkert banning. Ja, det er banning på tysk. Ja, men allikevel, det er bedre enn på norsk. Scheisse. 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 Ja da. Scheisse. Går fint. Hva skal du gjøre med det, Lukas? Beep det vel? Ja. Du gjør det, Martin. Ok, ok. Beep det her da. Ja, det er Martin, det er du som skal redigere sånn. Ja, det var moro. Jeg hørte peepingen, det var kjempe moro. Ja, ja. Ok, hva med det her da? Eller den her blir bra. Den var... den var også veldig bra. Masse peeping, håper alle ørene deres blir bra etter hvert. Ok, men det er jo noen heks her. Det blir sånn fatal arrow, fatal arrow. Snart så kan jeg ikke løpe mer da. Fatal arrow? Ja, jeg merket det. Yes, jeg fant lapis i hvert fall. Da kan vi ha enchanting. Den var kjempebra liksom, ja da. Da kan vi ha hvertfall enchanting da. Ja da. Da trenger vi det nå. Ja da. Ja da. Hva jævla snøballer da, taper ass. Jeg sa, do you wanna build a snowman? Do you wanna build a snowman? No I don't want. Var det enda en peeping? Åh, jeg gidder ikke å redigere alle de peepene der. Du vet at du... jobb for deg selv, Martin. Nei, du skal redigere igjen. Nei. Jo. Ikke det. Du må lære deg hvordan du gjør det. Ok. Så. Hei, publikum. Hei, publikum. Å, Emil, fiks. Fiks. Emil, fiks.
Emil, ja. Kan du fikse... Emil, kan du fikse... Emil, fiks. Kan ikke dere fikse en ting? Ja da, for en gang skyld. Du. Du. Ja? Jeg fant ut... Jeg lagde i kuen. Du lagde i kuen? Det er det jeg har fiksa. Så fint. Jeg fikser farmen. Det er det jeg fikser. Og jeg går rundt og... Og Emil, du må fikse serveren. Jeg skal fikse serveren etterpå. Jeg gidder ikke nå. Men jeg har nesten ikke noe mat igjen da, jeg må spise. Det går ikke an å spise kull, eller? No meat. Ah. Well, jeg har jo zombie brains som jeg kan spise. Det er så masse kuer her som ikke er drept. Er det, eller? Ja. Du kan ikke bare slakte dem da, det er brutalt. Jeg slakter dem, jeg dreper dem, jeg stabber dem med sverden mitt. Bjørner igjen. Dime. Denne gangen er det fire stykker nå. Fire bjørner? Fire bjørner. Seriøst? Ja. Shit. Fy flate. Har du noen trenger alle? Og en ku på toppen. Jeg har faktisk lapis jeg også da. 7 lapis. Fint. Jeg har 49. Så damn. Damn, sen. Get rekt, sen må måle da. Å nei, nå har den ene bjørnen fått synet på meg. Se opp for det her. Har fått synet på meg? Kom her da, bjørner. Nei, jeg dreper dere. Hmm. Du kan ikke synge en sang, eller, Lukas? F***ing Jakob, f***ing Jakob, hvorfor? Ikke du, Martin? Du vil høre Lukas. Ja, men jeg er konsentrert. Crapper? Du er konsentrert, så du kan ikke synge. Ah, bjørnen fikk et hint på meg, svarte. Uh-oh, de slår hardt, da. De gjør det. Mhm. Mistet masse damage. Du gjør vel det? Ja, nå skal alltid han bråke. Alltid skal han bråke. Alltid. Men da? Og det er jo seriøst ikke noe damage. Error. Ja, kom opp. Ser ikke nede i siden. Der? Nei. For jeg har ikke sånn dårlig PC som deg. So, yeah. No, not skeletons. I hate skeletons. I hate skeletons. Kom her, bra. Skal vi ha inngjæring mellom, liksom... Altså, ja. Nei. Altid skal dere forsvinne. Dere har dårlige PC-er, ass. Begge to. Dere er en svin. Skal vi ut... nei, skal vi ha gjære rundt farmen? Lukas, vi skal vel det, skal vi ikke? Ja, da skal vi vel det. Jeg snakker ikke om kufarm, jeg snakker om sånn vet og sånt. Ja. Poteter og gulveter og alt mulig. Jeg kan jo ikke si at jeg er fremme nå da. Jeg har gått i 100 år, og jeg finner dere ikke... Finner oss ikke her under bakken da. Nei, men liksom, jeg finner ikke huset. Ja, du, det er noe som heter... Drepe seg selv og miste alle tingene da. Nei, det er noe som heter sånn... Der ja. Hvem har dårlig PC-en nå? Hvem er det som har alltid dårlig PC-en? Er dere? Altid dere? Altid. Jeg har løftet to ganger, du har løftet en gang. Vi er nesten likt. Aldri likt. Oi, chicken, spør deg f***. Ja, der kom Lukas for sin femte eller noe. Slapp litt. Lukas, du har for dårlig PC, ass. Kjøp den. Det er noe som heter sånn der... Å nei, det er vannet her, så går jeg rett mot en gruppe. Det er skummelt, da. Ikke dø meg helt der. Åh, fysøren er sykt mange dyr her. Hva er det? Stoppa jeg? Stoppa 104, eller minus 104 på X, og pluss 120 på Y. Da la meg drepe de svinene her, så skal jeg snakke på deg hjemme. Da la meg bolesse den grisen her. Okay. Out of money.